Ok, guys, ja vel. Gutter og jenter, dreng og pige. Jeg har kjøpt en multisleeper på Biltema. Og jeg har aldri vært borte i noe sånt lite verktøy før. Jeg tenkte at jeg måtte ha en dremmel, kanskje, men dremmelen den koster 995 norsk kroner. Og Claes Olsson, og det synes jeg ble dyrt for den lille enkle jobben jeg skal gjøre. Så jeg kjøpte denne multislipemaskinen fra Biltema, som sagt, og da følger med instruksjonsbok, som er, ja, tar for seg grunnleggende bruk og sikkerhet og så videre. Mye av dette er jo bare svada, men ok. Tekniske data er her. Så denne går jo da på 220 volt strøm. Så når du åpner opp denne greia her da, så får du denne lille tilbehørboksen her. Og jeg har nå brukt du må ha noen sånne små skru igjen, flat og stjerne, alt etter hva tilbehør du skal bruke da. Så jeg skal ikke gå gjennom alt dette her, men jeg skal altså slipe. Så nedi her så var det to, så det var en slipeskive, og så har jeg montert denne på. Her har du en stramme mutter som du bruker, og dette er en sånn liten slipeskive også. Så her har du en tjokk, så du løsner den, og så løsner du denne her, og den kan du låse. Det er en sånn knapp oppe her, sånn som det er på vanlig vinkelsliper, sånn at du holder den nede, den går klikk, sånn som det, og da kan du bruke denne mutteren her til å så og så stramme. Det er sånn spor for mutteren her, som du kanskje ser. Så da er det jeg skal bruke den til, som sagt. Det er noe sandpapir her, og slipesteiner, og her er det forskjellige, hva de kaller det for noe på, skal vi se på tegningen her. Jeg kan gå over og kikke litt på tegningen. Oversiktsbildet. Så nummer 1, det er spennhulse. Dette kalles for spennhulse, ok? To mutter for spennhulse. Ok, så spennhulsen, det er noe sånn som dette, og den står inne her, ok? Så dette er mutteren til spennhulsen. Så du bruker da, ja, du bruker en spennhulse som passer til det verktøy du skal sette i, ok? Og så nummer 3, det er da viser rotasjonsretning. Ok, så vi skal se her. Ja vel, rotasjonsretning, det var jo kult. Ok. Og så er det da låseknapp nummer 4 for spindellås. Rotasjon, skal vi se, hva er den treen? Viser rotasjonsretning. Ja, for dette er jo låseknappen. Viser for et rotasjonsretning. Hva i all verden er det for noe rart? Ok. Han viser. Ok, det er denne. Han viser hva rotasjonsretning du har. Ok. Så den går altså zoom, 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 den veien her, sånn. Ok. Ja. Greit. Så har vi tommelhjul. Turtalsjustering, det er nummer 5. Tommelhjul. Turtalsjustering. Akkurat, ja. Så her justerer du turtallet. Og så har vi strømbryter. På av, det er nummer 6. Vi skal se om vi finner dette. På av, ja, så den ligger under her.
Og nå har jo jeg koblet til alt dette greiene her. Det må du ikke gjøre før alt er klart til bruk. Så da trykker vi på den. Og da går den rundt. Du kan ikke se den, sant, altså, men... Nå ser jeg noe hvis jeg... Stopper den. Ja, da ser du, ok? En gang til jeg ser noe her. Sånn. Så da er det nummer 7, det er altså da ventilasjonsåpninger, ok, så da har du ventilasjonsåpninger, det er her og her, de må du passe på at du ikke dekker til selvfølgelig, og så nummer 8, tilbehørsett med 40 deler, og da har vi jo den her. Kjekke saken her. Så ja, dette er nok til å ha sandpapir rullet rundt den, og litt mindre sandpapir rullet rundt den her. Og her har du ulike størrelser for spenningshulse, var det? Ja, spenningshulse. Yes. Så det var 4 ulike spenningshulser. Og så står det en inn her allerede. Og... Spenningshulser står det her, det er, du har noen på diameter 0,3, eller 3,2 millimeter, spennhulse for den akslingen, og så er det 2 stykker spennhulser for verktøy med diameter 1,6 millimeter aksling. Ok, om man finner noe reservedeler og utstyr til dette, det... Det må foglene vite. Jeg aner ikke, men det som er kanskje mulig, det er jo rett og slett å kjøpe kappskiver fra Dremel, og se om det går an å sette på de. En kompis av meg som har Dremel, han mener det at det kan du gjøre, og at du kan bytte ut denne saken her og sette på en tjokk. Dette kaller jeg faktisk for tjokk, men ja, jeg vet ikke om det er nødvendig, men i hvert fall, det er... Min opppakning av multislipper fra Biltema, delenummer på dette opplegget, det er artikkel nummer 17698, og heter MG150, og koster altså 199 kroner, 150 watts styrke. Ok gutter, jenter og gutter, pojker og skjeier, drenge og, ja, og pyr. Ladies and gentlemen, Viking Rogaland with a technical tip in Norwegian language. Okay, bye bye then.